2010. Så vi er fornøyde. Ja. Hva tror dere gjorde at det var dere som vant i dag da? At vi... Godt samarbeid da. Ja, og så roet vi ned når det gikk litt fort. Vi stressa. Men det gikk noe bra etter hvert. Ja. Litt nærmere i starten. Ja. Ja. Det var en del nærmere, ja. Litt spent. Ja. Men hva synes dere om å spille på hjemmebane da? Det er artig. Også i alle fall når det kommer så mye folk og heier. Ja, det. Men hva betyr handball for dere? Nei. Veldig mye. Ja. Det er noe som gjør hverdagen litt artigere og bedre og sånn. Ha noe å holde på med, være aktiv. Frosta, spiller nummer 2, Mikael Haugdal. Spiller nummer 4, Anne-Line Arnli. Spiller nummer 5, René Wahlberg. Spiller nummer 9, Anja Hogstadvik. Spiller nummer 12, Kaja Hogstadvik. Spiller nummer 14, Thea Bergqvist. Nummer 18, Rikke Ådal Einarsson. Nummer 19, Karin Margrethe Høgen. Nummer 22, Tale Bergqvist. Nummer 29, Tilde Tagseth. Og lagledere er Ingunn Ådal, Torgeir Bergqvist og Gunnhild Wahlberg. Skal vi slappe av, skal vi kose oss, skal vi ha god treningsuke, og som alt sagt, her vi hverdagen neste helg. Er vi enige om det? Ja! Veldig bra jobba, folkens! Ja, det har vært det eneste, Hannes. Jeg tror at litt av grunnen til at vi vinner er for at vi er et veldig jevnt godt lag. Alle avslutter, alle er farlige, og vi angriper på veldig mange forskjellige måter, som gjør at det er fryktelig vanskelig å forsvare seg mot oss. Og det er nok den store, store styrken til det laget her, sammenlignet med de andre lagene vi møter i serien. Ekstremt godt forsvar, og at vi angriper veldig variert. Ja. Så. Er det igjen to kamper i serien? To kamper igjen i serien, og så avslutter vi med cup i Kristiansund siste helga i april. Ja. Og vi spiller siste hjemmekampen i om nøyaktig 2 uker, 2:30. Og da håper vi at folk kjenner seg i besøkelsestid og fyller fra starten. Ja. Ja. Vil dere love noe til publikum da, eller? Godt spill. Ja. Festhandball og godt humør. Ja. Og Nord-Trøndelags, eller kanskje et av Trøndelags beste 14-årslag, så jeg får se på Frosta da. Ja. Så det blir verdt å ta turen.